Ja, kjære venner, da har vi vinneren av Novis foran oss her. Det da Juni Marie Benjaminsen fra Oslo Skøyteklubb. Og Juni Marie, fortell folket nå hvordan det gikk der ute I dag. Det kunne gått bedre. Det klart, jeg fikk ikke til alt som jeg ville, men det var jo noe bra, så det holdt vist. Ja. Hva vil du si hvor stemmene sånn under ett har gått? Det har gått sånn midt på tre. Det var ikke perfekt, men det var ikke helt dårlig heller. Kortprogrammet gikk jo helt greit, og lang var litt verre. Så totalt sett så vil jeg si det OK. Mm. Nå vi jo ved enden av sesongen 2013-2014. Hvordan ser den ut for deg? Veldig bra. Jeg har jo vært med på flere utenlandsstevner, og det jo to til nå på slutt av sesongen, så jeg synes det har gått veldig bra, og løpene har jo også gått bra den sesongen. Ja. Hva vil du si om hva du har fått igjen å være med på de utenlandske stevnene I forhold til de norske? Det jo bra erfaring, fordi forhåpentligvis så kommer det jo flere senere også, da har du jo vært med på den gang før, du vet hvordan det og du konkurrerer jo mot andre folk også, du ser jo hvordan du ligger an, hva du må jobbe med og ja, hva som bra. Nå I år så jo da sesongen over som sagt, men hvordan ligger an for neste år? Det ligger bra an. Jeg jobber jo videre med hopp og piruetter og skjøteferdigheter, så det ser bra ut. Hvilke mål har du for neste år? Blir jo fortsette å være komme med på senere utlandet og klare nye elementer. Så der tar du sikte på kanskje nordisk? Ta en medalje der kanskje? Ja, det jo veldig gøy å være med, så men medalje, jeg vet ikke, vi får se. Best. Da får jeg ønske deg til lykke nå, og så ønsker jeg deg selvfølgelig lykke neste år, og så prater jeg helt sikkert med deg litt senere også.